Hei og god mandag. Klokka er 6 på ettermiddagen, og jeg skulle egentlig vært på CrossFit Performance-teamet nå. Men jeg kjenner at i dag så er astmaen min dårlig, så da drar jeg heller klokka 8 på fitness. Jeg har lovt nå de som er der at yes, jeg skal prøve performance. Det har jeg sagt nå i mange måneder, det skjer ikke. I dag så ser dere kanskje at jeg har nytt sett med vipper. Sånn her ser det ut. Og jeg tar jo selvfølgelig vippene mine hos Studio Etter. Og jeg har sånn cirka 12 eller 13 millimeter lange, og så har jeg volym. Men også har jeg farget bryna mine selv. Ja. Jeg tenkte, nå driver jeg og steker litt pasta. Jeg var jo spist til lunsj med farmor og en venninne sånn klokka 11. Så jeg har ikke spist etter det. Jeg har fått en pakke fra Nelly, fordi jeg skal jo på det eventet til helgen. Og da tenkte jeg egentlig bare vise dere hva jeg bestilte. Fordi vi fikk lov til å bestille et antrekk til kvelden, eller til eventet. Så da kan jeg egentlig bare vise dere nå. Først så har jeg fått noen hårpenner. Det er en som ser sånn ut. Ta-da. Og en som rosa. Super cute. Så jeg bestilte den bare hvite, litt sånn off-shoulder genseren her. Fordi dere vet jeg er ikke så veldig glad i å pynte meg, men litt sånn casual pynting. Så den ser sånn her ut. Så bestilte jeg disse buksene her, som er, det ser ut som at de er high-waisted leather leggings. Så jeg bestilte de i størrelsen 36, så jeg håper de passer. Så det er liksom genseren og buksene jeg skal ha på. Og så bestilte jeg den veska her, som matcher leather buksa. Altså, det kommer ikke til å være fargerikt i det hele tatt jeg skal ha på meg, men det er liksom, å ha den sånn, så i stedet for en rumpetaske, så kan jeg se litt mer ordentlig ut. Og så, for sko, det er det beste. Skoene jeg bestilte er disse, og herregud, altså helt hvite sneakers som ser sånn her ut. I love this. Det er det jeg skal ha på meg på Nelly-eventet, så du kommer jo til å se meg i det her. Men ja, jeg tenkte bare sånn classy slash avslappet pluss pent. Me everyday. Er det egentlig ikke så veldig mye mer som skjer, så jeg tar dere med i morgen. Jo, i morgen skulle det være premierefest for Camp 71, men det ble utsatt, så det blir hele en slags middag med deltakerne og mine pluss to. Det er det, så ses vi. Bitch, I got problems on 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 problems. I run through the money, depression be calling. Left all my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone and progression, it's all that I wanted. The foe in affection, I summon and dub it. Cause bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left all my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't calling. Hei og god tirsdag, klokka er 2. Og jeg skal da kjøre inn mot Sandvika til Milda, og så i dag så skal vi på den middagen jeg snakket om. Så jeg kan bare vise hva jeg har på meg. Jeg tenkte at jeg ikke skulle pynte meg for mye, og jeg liker jo ikke det uansett. Jeg har på en vanlig hvit t-skjorte, og smykkene er fra Gina. Blazeren, eller kavajen, er fra Big Book, og er i størrelse M. Den kjøpte jeg på salg for lenge siden, så den er nok ikke i butikk. Og disse buksene her er vintage, så du får ikke kjøpt de her i butikk heller. Så det er Levi's vintage bukser. Ah, nå skal jeg bare åke til Milda i Sandvika. Så fikser vi oss der, så åker vi inn til stan, sen, og så det blir jettetrevlig. Så, hei! Hang me! Yeah. Nå står jeg her og venter på frøken. Hva er den klinga til noen gang? Ok, er du klar? Nei, jeg skulle ikke ha på meg de sokkene. Men samme det da, jeg har på meg dritt... Nei, du! Nei! Hva er det, Simon? Du snakker! Nei, altså, du... Det er godt jeg sa at vi måtte gå litt tidligere i sånn tilfelle, da. Skal vi til Oslo? Da snakkes vi når vi i stan! Oi, sexy bitch. Nordlund, beste kebaben i Oslo. Nei, jeg spiser ikke kebab i Oslo. Nei, nettopp fordi... Vegetarian! Har du kjøpt det på lappen før? Byens beste kebab er Beirut. Nei, sant. Beirut kebab. Det er veldig god. Det er veldig god. Veldig bra, veldig bra. Skal jeg ta til Beirut? Yes. Jeg er så vloggende bra. Er ikke det du vil gjemme? Abonner på kanalen min. Det er link.
Hei, hei, dog, dog, kamera. Er det ikke... Er jeg full, eller? Har du blitt ødelagt? Nei, ja. Hei. Altså, hei og velkommen til vårt liv. Klokka er... 00:56. Jens, vi sitter her litt for brisene. Ja, litt for brisene. Vi tenkte at det gikk kveld. Vi tar en rolig kveld. Ikke drikke. Nei. Vi tenkte sånn... Ja, ja, det er middag. Vi får kanskje en øl eller to. Ja. Ja. Det endte med at Milla var på dass twice. Twice? You know, throwing up. Getting home from the fest, you know. Throwing up again, you know. Og jeg er klein som vanlig og tør ikke å dra opp kamera. Ikke når du spyr da, men sånn. Nei, det er jeg veldig glad for. Hold i kamera. Du sto og lo av meg da jeg satt og spøy. Det var det morsomste var når vi satt her, vi hadde nettopp bestilt en vin til, og så sier Milla bare sånn, ja, jeg må på do, ja. Og jeg bare sånn, å nei, og du bare skal være med, jeg bare nei, nei. Nei, og så går du bare, du går som jævla idiot. Og så spør Magnus, hvor skal Milla? Jeg bare sånn, nå skal jeg spy, vet du. Jeg vet, jeg bare kjenner på at nå spyr jeg. Og så kommer du tilbake. Jeg bare, ja, ja, ja. Og det tok jo et kvarter, og vi bare sånn, det er bra å spy, og så bare sånn, ja. Så dere som er under 18, ikke hør på det vi sier, for det er bare tullball. Så dere som er over 18... En er opisk. En er opisk. Nei. Nei, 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 nei. Enten kan vi... For jeg skal på møte med Splay, holde for i dag. Så du holder en tullball. Du kan bare squinch. Jeg skal på møte med Splay i morgen klokka... 1 o'clock. Milla skal være med. Så vet jeg ikke hva jeg skal gjøre. Gjeder du nok til å filme det her? Jeg beklager, men altså... Takk for meg, og vi ses i morgen. Hei sånn, hei sånn. Nå er vi på Splay. Onsdag. Onsdag. Her er litt snacks, vet du, fordi... Jeg skal holde et foredrag, som jeg prøvde å forklare i går, tror jeg. Så dette blir gøy. Hei! Nå er klokka blitt 16:30. Og jeg kjører da på vei hjem til... Eller nå skal jeg hjem til mamma og pappa da, en tur fordi at... Jeg vil hilse på de, så da har jeg nettopp slippet av Milda hjemme hos seg. Og så skal jeg da kjøre nå hjem til mamma og pappa og spise middag der. Jeg er så sliten jeg nå. I dag så har jeg vært på pitch day med... Å, herregud. Vært på pitch day med Splay, som betyr at jeg har holdt foredrag. Mange andre YouTuber har vært der i dag og holdt foredrag for talentavdelingen på Splay, tror jeg der. Gir deg oppdrag og samarbeid og sånt. Så da hadde jeg en presentasjon sammen med manageren min, Thea Winger, og da hadde det foredraget. Inspirasjon da, fra det de ser av oss, det vi har å si, og liksom også fikk jeg inspirasjon at ja, pitcher de oss liksom i ting da. Så egentlig bare råtna på Splay-kontorene. Etter det. I morgen så er det redigeringsdag for meg, så da skal jeg sitte og redigere. Og så da på fredag drar jeg til Stockholm med Nelly.com, så det her blir dritgøy helg. Hvis jeg bare får roa ned nervene litt grann ting. En ting jeg hater mest, så er det jævla syklister. Fordi for det første så tar de all plassen de vil i hele trafikken og tror ikke at vi... Altså, ja! Du er kjempeflink ut med, men du sykler fort, du, hæ? Men jeg kjører fortere. Jo, fy faen, jeg fikk en bot, vet du. Nei. Nei, så er det kø. Nei. Kan jeg få lov til å komme inn her, eller? Takk. Vet du hva? Jeg fikk en jævla bot fordi jeg sto på slepenen togstasjon. Og jeg betalte, og jeg har bevis på det. Men samtidig så fikk jeg en jævla bot fordi de ikke hadde sett at jeg hadde betalt. Så jeg sendte klage, da. Kanskje det blir rettsak. Blir vel ikke det. I think I'll talk to you later, so bye! Hei, nå har klokka blitt litt usikker, eller hvertfall kvelden, og jeg har kommet meg hjem. Jeg har hatt et lite mental breakdown igjen. Altså, livet kan ikke være perfekt. Så jeg tenkte egentlig bare å koble av og spille Sims, og så redigere jeg på den her i morgen, fordi i morgen må jeg bare redigere masse og sånn. Har en dårlig, altså... Altid når høsten kommer, så blir livet mitt helt krise. Høsten kommer, og det blir mørkt ute og sånt, så bare blir jeg helt sånn... Ja, det er vanskeligere enn på sommeren og våren. Men vi kommer oss gjennom det alle sammen, og det er bare å holde i, og yes. Og så er jeg bare stresset over alt, egentlig. Noen ganger så klikker det opp med huet mitt, og så tenker jeg noe annet enn sånn det egentlig er, og så... Yeah. Nå skal jeg kose meg og slappe av. Prøve det, i hvert fall. Og så ses vi egentlig i morgen, da håper jeg det er en bedre dag. Og så... God morgon!
Nå så klokka rundt 12. Jeg har vært på butikken og skrapet sammen litt. Jeg fant noen småpenger, og da tenker jeg gratis mat, fordi man alltid finner litt sånn cash. Så føler jeg at det er gratis. Skal jeg egentlig, fordi det kom ut et nytt Sims-spill til dere som ikke vet det, så kom det ut nå Sims 4 Realm of Magic, eller det magiske et eller annet. Jeg spilte jo litt på det i går. Jeg har ikke fått spilt så mye mer på det, og jeg tenker sånn, jeg er veldig glad i Sims, så jeg spiller Sims. Jeg kjøper alltid de nye pakkene. Jeg har veldig lyst til å lage Sims-serier med dere, men jeg er for gira at jeg bare begynner å spille uten. Men jeg tenker at hvis dere er gira på en Sims-serie, så for det første, lik videoen. Kommenter under hvilken, hvordan serie det skal være. Så gjerne gjør det, og jeg bruker ikke sånne her mods og sånn, så det er bare dritt i. Nå tenkte jeg egentlig bare å spille litt Sims, og så etter det redigere på den vloggen her, og laste opp en video, og ja. Og så i kveld skal jeg trene. Nå er jeg ferdig på trening. Klokka er 9:30. Hva er vel bedre enn et glass iskaldt vann med isbiter? Inte vet jeg. Så jeg skal egentlig dusje nå. Og så tenker jeg egentlig vi bare ses i morgen når vi drar til Stockholm. For jeg må lade kamera og sånt YouTube-ting. Og jeg må pakke. Jeg har begynt å pakke, men ikke helt. Og så see you later, bye! Yes, nå er vi i gang. Hva er det med den dagen? Nå er vi fremme. Jeg er høyere enn deg. Det er jo sånn jeg alltid laver. Du har altså på 3 kilo med sko, da. Hæ? Skal vi møte deg klokka 6? Ja. Det er 8 minutter. Ja. Nå har vi ikke noe tid nå. Ja, vi skal møte noe. Jeg vet ikke faen hva vi skal. Vi skal på showroom. Ja. Vi skal faen meg plukke opp klær, altså. Jeg har hørt noe om noe gratis klær. Her står vi og knasker. Det er jævla dødelig trio her, altså, som skal på rommet. Nei, er det sammen? Mhm. Du skal jo skifte før vi går. Så vi altså sa, bedre enn en øl på brygge. Nesten like godt som en øl på brygge. Men vi snakkes. Jeg gleder meg. Hallo. Ha det! Ha det! Altså, nå koser vi oss. Da sitter vi utenfor Max og nyter maten. Det går fint, det var maten. Vi har kollektive avgjørelser. Yes, nå er vi klare. Føler meg som om jeg har pytt i panne eller et eller annet når jeg er her. I won't make it easy. Da har vi fått bokstømmen, og vi skal på party! Eller først skal vi på brunch. Og så party. Det er så party. Hvor er laget? Jeg er jævla dårlig, tror jeg. You got 2 minutes of my time. And I don't really break too easily. But I'm worth it, cause I'll slip into your dreams tonight. Oh, so give me some.
give me your all. I'll take it to Mars, oh. I'll stick like glue inside your mind, oh. So give me your all. I'll take it to Mars, oh. I'll stick like... Just watch me. Har vi kaffe? Nej, jag menar att vi går kvar. Var är det blivit av det andra glaset? Jag vill också ha en bakis. Vi må ta i salen. Altså, hei. Nå har jeg faktisk kommet meg hjem på et eller annet vis. Det har vært sinnssykt gøy, men jeg forteller dere alt om det her etterpå, for nå skal jeg spise. Men jeg vil bare si at klokka er 5, jeg er hjemme, og det føltes ut som at jeg åkte i går. Så, ok, så vi må ha en storytime. Så, en storytime fra i går. Altså, fytti faen, en jævla kveld. Vi kom ut klokka 3. Vi fikk spandert drikke, holdt jeg på å si. Vi fikk servert drikke med en gang. Klokka ble 4:30. Vi fikk endelig spist, fordi da hadde ikke jeg i hvert fall spist sin frokost, som er veldig ikke lurt å drikke på tom mage. Og vi blir jo litt brisende hele gjengen av vi som drikker. Og så får vi bare gratis og gratis og gratis drikke resten av kvelden. Og så rundt sånn klokka 8 så drar vi videre til afterparty. La meg minne dere om at da trodde jeg klokka var 1 på natta. Fordi vi hadde drikke fra klokka 3. Og jeg var møkkings. Jeg har aldri vært så full. Og jeg har aldri hatt så mye fylleangst i hele mitt liv før nå. For her går jeg og trasker rundt og prater med masse folk. Og det er sånn jeg blir flau over. Fordi jeg prater som regel ikke så mye med folk jeg ikke kjenner. Fordi jeg blir så klein. Og jeg blir så, tenker så mye over hva jeg sier og sånt. I går så var det faen meg toppen av kranskaka. Og da vet du når jeg sprader rundt der. Jeg hadde altså shotta. Jeg hadde drukket whisky. Jeg hadde drukket hvitvin. Jeg hadde drukket rødvin, jeg hadde drukket øl, jeg hadde drukket prosecco. Altså, du kan bare nevne alle typer drikker i barn, så har jeg drikket det. Og det ble for mye. Og da skal jeg også minne dere på at når jeg har drukket en øl, da er jeg brisen. Som betyr at jeg tåler ikke en dritt alkohol. Skal vi jo videre da, fra dette afterpartiet til en after-afterparty. Som er da klokka 8-9. Og vi må ta buss dit, og det tok cirka 10 minutter å ta buss. Jeg kjente at jeg er ikke... Altså, hvis jeg går inn i den bussen der, så blir jeg megakvalm. Hvis jeg må spy der, da... Heldigvis da, så var den første bussen full. Og da tenkte jeg, åh, yes, jeg kan sitte her og ta luft. Jeg kan sitte her og bli bedre. Men den andre bussen, den kommer ASAP Rocky. Og jeg har ikke lyst til å skrike ut, jeg må spy. Hva gjør jeg? Neida, da satt jeg meg inn. Begynner å kjøre. Vi satt nesten bakerst. Og så kjenner jeg at det kommer liksom opp. Og jeg var sånn, ikke noe. Hold kjeften igjen, liksom. Få det ned. Jeg satt og svelget og tenkte på andre ting. Men nei, det var allerede på vei opp. Stigen var satt, og de klatret som var det oppover halsen min, og plutselig så bare må jeg spy, så jeg spyr på gulvet i bussen. Som da gjør at de foran sikkert har fått spy på skoene sine. Og spyet mitt var helt rødt, fordi vi hadde spist rødbeter. Og det var to svære, bra stråler. Sorry til dere som er sensitive mot spy, men rett ned på gulvet i bussen. Og det her er jævlig flaut. Det er så flaut. Jeg har hatt så sinnssykt fylleangst fra at jeg spydde på den jævla bussen der. Og det var en buss liksom bare vi som var på Nelly
fikk kjøre. Det var sånn leid inn buss. Heldigvis så hadde jeg med meg en til genser oppe den lille Nelly-veska mi. Så da, for jeg hadde spydt ut ved hele armen, og den hvite genseren, den la jeg fra meg på et utested, fordi at den lukta som møkk. Unnskyld, Nelly, den var helt ny. Den var helt ny, men den... Jeg får ikke den regn, altså. Og da spyr jeg der, og de foran er sånn... Og jeg bare sånn... De flytter seg, det stinker dritt, og alle vi YouTube, norske YouTuberne sitter bak og ler oss jævlig egentlig. Først var jeg jævlig flau, og de bare sånn, herregud, det går bra. Bare, altså lo vi, og lo, og lo, og lo, og jeg, det stinka, og stinka, og stinka, og jeg var sånn, yes. Dette er kanskje det mest flaubeste som har skjedd i hele mitt liv. Altså, dere kan se for dere, når jeg er så jævlig flau, for å i det hele tatt dra dit, fordi det er ikke, jeg gjør ikke sånt. Jeg synes det er dritskummelt, og så greier jeg faen meg å drite meg ut såpass på fylla. Tenk om Bianca hadde sittet på den bussen. Og det var bare svensker som tydeligvis hadde fått det med seg. Jeg tenker sånn, før det går rykte om at jeg spydde ihjel bussen på Nelly-event, så tar jeg ordet selv og sier det selv at yes, jeg spydde i bussen på mitt første ordentlige event. Så det, med det sagt, så tenker jeg at vi avslutter denne vloggen. Takk for at du så på, takk for at du gir like, takk for at du prenumererer. Så høres vi. Hei da!